Kjære alle sammen, da vi klar for et av Arendalsukas høydepunkter I det vi som tradisjonen tilsier tilbake igjen på bærekraftscenen mandag ettermiddag, første dag, litt sånn skolestart-vibba over alle til stede I salen, og sommerfuglene kribler jo litt ekstra når temaet hvordan unngå kraftunderskudd. Så vil økonomen bak meg etterpå si at det går ikke an å gå I kraftunderskudd, fordi at da får de jo bare tilbud andre steder fra. Så her skal de lærde strides, og så skal vi høre fra NVE sammen med organisasjonslivet, og vi skal ha et partipolitisk panel her også, som skal gjøre oss mye mer klok, og forhåpentligvis også mye mer engasjert I løpet av denne ettermiddagen. Er dere klar da, alle sammen som til stede her I Bergavtssalen? Dere liksom... Åh! For en stemning å ta med seg inn I å skulle presentere et kunnskapsgrunnlag må vi jo ha, tross alt, når forskningsinstitutter og universiteter står som arrangører. Det NTNU og SINTEF som gjør det, men kunnskapsgrunnlaget det kommer fra 9 ulike forskningssentre, hvor man samler forskning og næringsliv sammen om å løse de helt tett på virksomheten problemstillingene, og de litt større utfordringene som må løses for å finne på en måte nye måter å organisere systemet vårt på. Asgeir Thomasgaard representerer et samfunnsvitenskapelig forskningssenter på miljøvennlig energi, mens Nils Røkke teknologen I årets utgave av Smith & Jones fra SINTEF og NTNU. Mine herrer, jeg tror dere skal få ta oss gjennom rapporten, hvor vi har kommet frem til 3 råd til politikere, hvordan unngå kraftunderskudd eller svak kraftbalanse, alt ettersom hvilken fagretning man tilhører. Ja, og jeg kan jo plukke opp tråden fra det du sier her, Sten, og så kraftutbygging og tilgang på energi. Det få ting som engasjerer folk mer enn det, og som viktige for vårt samfunn og vårt næringsliv. Og dette må jo skje et sted. Og hvor skjer det? Jo, det rundt I hele landet, I regioner, I fylker og kommuner. Og det passer jo godt I forhold til at vi har et lokalvalg I år. Og på mange måter så tror vi at I mange plasser så vil det her være et kraftvalg også. Da, Asgeir, hva det som styrer det her? Ja, siste år har vi blitt mer og mer opptatt. Og vi viser ikke det. Hvordan å få opp på... Kan vi få lysarkene opp på skjermen også, kjære? På skjermen. Alle som hjelper oss med det tekniske. Jeg begynner å snakke mens de holder på med det tekniske. Det energitrilemma. Dere har sikkert sett trilemmaet før, grafisk, og... Det har fått en økt fokus de siste årene, særlig etter Ukraina-krisen, at forsyningssikkerhet har blitt løftet opp på et helt nytt nivå når det gjelder energiomstillingen. Og med forsyningssikkerhet så mener jeg det at vi skal ha kraft tilgjengelig når vi trenger det til hver tid, så vi må ha effekten på plass. Men vi må også ha muligheten til å kunne lagre energi for eksempel til en vinter, hvis vi har et tørt år uten mye regn, eller hvis nabolandene våre har problemer med sin forsyningssikkerhet. Så forsyningssikkerhet har kommet I fokus, men ikke for enhver pris. For vi skal også ha gunstige priser på kraften, både til industrien og for konsumentene. Det vi vant til I Norge, og vi håper også å ha det I fremtiden. Og det klart at en måte å oppnå det på å bygge ut mer fornybar energi. Og da blir selvfølgelig kostnaden med å bygge mer fornybar energi et element. Det må være så billig som mulig, og det må respektere forsyningssikkerheten, men kanskje like viktig så har vi klima og miljø og muligheten til kulturutøvelse. Vi ser oftere og oftere at skal vi lykkes med å få bygd den energien vi trenger, så må vi ta hensyn til det samspillet, og jeg tror at den siste biten der på klima og miljø og kulturutøvelse blir løftet frem kanskje som det viktigste I årene fremover. Og hvis den skal lykkes med det her, så råd nummer 1 hos oss, samarbeid lokalt for å bygge ut fornybar kraft I Norge nå. Hva mener vi med samarbeid lokalt? Vel, vi mener selvfølgelig at du må samarbeide I lokalmiljøet for å få demokratisk gode løsninger som befolkningen interessert I å ha. Og det selvfølgelig samspill mellom lokaldemokratiet og etatene som regulerer og næringslivet lokalt. Men jeg tenker vi skal også ta med oss det samspillet med energistrategi og energipolitikk nasjonalt. For det klart at hvis vi skal lykkes med denne energiomstillingen I et komplekst norsk energisystem, så må vi ha muligheten til at alle disse kommunene som skal bidra inn, bidrar til en større helhet, sånn at det totale energisystemet også går sammen til den totaliteten som vi trenger. Og da kommer vi også inn på de løsningene som tilgjengelige, som Nils kan si mer om. Ja, råd nummer 2, som dere ser bak meg her, bruk riktig energibærer til riktig formål.
I et energisystem så har vi mange ting vi kan spille på, og det handler ikke bare om kraft. Det handler ikke bare om nullutslippselektroner, det handler også om nullutslippsatomer eller molekyler. Så det handler om å det handler også om og det å unngå å bruke, sånn at man frigjør elektrisitet og annen energi som kan brukes i samfunnet. Og da kan jeg jo ramse opp for eksempel, hva med energieffektivisering? Unngå å bruke mer energi enn nødvendig. Åpenbart en viktig sak i forhold til problemstillingen som vi har oppe i dag. Hva med hydrogen? En energibærer som kan erstatte naturgass, nærmest i alle plassene vi bruker det, og også kan brukes i forskjellige sektorer. Hva med varmepumper i industrien og solkraft? Her ligger det også store potensial. Hva med CCS, som er license to operate, og som har vært ganske mye i media i det siste? CCS kan jo avlaste behovet for kraft i industrien, og det kan også gjøres for å frigjøre hydrogenet fra naturgass. Og til den som ikke har lært seg noe, karbonfangst og lagring. Karbonfangst og lagring, det er riktig, ja. Ja, og det er altså de mulighetene vi har for å kunne ha flere energibærere enn bare kraft, selv om kraft er utrolig viktig for elektrifisering av et samfunn. Vi er verdens mest elektrifiserte samfunn, og skal bli enda mer av det. Og derfor, for å oppnå det, Mr. Jones, da må du ta råd nummer tre. Reverser kutt i forskning på fremtidens energisystemer. Altså når vi står her i dag og ser 2030 i hvitøyet, og vi ser 50-55% reduksjon i utslippene, dette kommer mot oss i ekspressfart, og samtidig så kutter altså det offentlige finansiering av energiforskning og i og for seg utdanning. Altså, nå er vi på et nivå litt nord for 700 millioner kroner per år. Det er en reduksjon i inneværende år på ca. 13%. Det er ganske pussig og et paradoks i den situasjonen vi står i. EU gir opp. Vi ser USA gir opp. Men Norge faktisk senker fanen da, innenfor forskning og innovasjon i det området her. Det kan ikke være rett. Vi har en problemstilling som var vist fra Asker her i starten, altså det med natur, klima og kulturutøvelse. Det er ikke enkelt å få plass det her. Da trenger vi å ha mer forskningsinnsats for å kunne adressere de her problemene. Og da er det viktig at man skrur opp med programmer og virkemidler som gjør at industrien og forskningsmiljøene kan jobbe sammen, så at vi mobiliserer mot målsettingen på 3% forskningsinnsats i vår økonomi. Ja, og jeg har jo blitt fortalt at det her kanskje ikke er så dumt, eller? Nei, enda mer paradoksalt blir jo det her hvis du ser på effekten av energiforskningen som vi har hatt de siste 10-15-20 årene. Impello gjorde en analysen for noen år tilbake der de så på hvor mye har vi fått igjen for de kronene som man har investert i energiforskning. Og grovt oppsummert, 1 krone bevilget er 4 kroner realisert økonomisk effekt som er målbar. Og så ligger det et potensial for fremtidig vekst både i Norge og Europa på kanskje 20 kroner per investert krone. Og det er jo få investeringer som har så god avkastning som det her har vist over tid, og som i tillegg bidrar til helt samfunnskritisk omstilling som vi er nødt til å ha. Og en tilleggsdimensjon som ikke er studert i rapporten der, det er jo den effekten god forskning også har på utdanning. Alle dere som jobber med omstillinger både i kommunene og ute i næringslivet vet at vi kommer til å trenge mange nye hoder som kan andre ting enn det studentene vi utdannet tidligere kan. Vi skal skalere opp havvind, vi skal skalere opp karbonfangst og lagring, vi skal skalere opp energisystemintegrasjon, energieffektivisering på en måte som vi ikke har sett før. Da er vi nødt til å ha utdanningsinstitusjoner som forskningsbasert kan gi den beste utdanningen som er å få på det området, og vi er nødt til også å skalere opp utdanningen på det området. Ja, og det er jo ikke bare vi som sier det her. Altså Bill Gates som sier at vi må femdoble innsatsen innenfor ren energi og forskning innenfor det området og innovasjon for å nå de her målsettingene som vi har satt oss på globalt basis. Og det internasjonale energibyrået, de er på 3,6 da, for å være litt nøyaktig, som er avrundet glatt til 4. Så 4-5 ganger er noe som er anbefalinger. Vi tar til ordet for at dette må dobles, og det må ligge en opptrappingsplan for det, og at man i 2024-budsjettet setter av 1 milliard kroner til forskning
innenfor de her løsningene som kan bidra til at vi når både klima- og energimålsettingene våre I Norge på en bærekraftig måte. Nils Røkke bærekraftsdirektør I SINTEF, og Asgeir Tomaskar direktør for forskningssenteret FME Entrans, og leder energitransisjonsforskningsarbeidet på NTNU, og enda flere vanskelige begreper. Sånt skjer når man blir professor I samfunnsøkonomi. Dere skal stå her sammen med oss, og så skal vi få med oss noen flere opp på scenen. Hvis dere har lyst, så kan dere klappe for de tre rådene dere har på. Det sitteplass, det dere som trenger det. Og vi inviterer opp Ann Østenby fra NVE. Norges vassdrags- og energi... det sånn man uttaler det fortsatt på nynorsk? Ja, altså Kjetil Lund pleier å si det på nynorsk. Men han mye bedre på nynorsk enn meg. Ja, så, så jeg sier det på bokmål da. Ja. Du skal få selskap av Natur og Ungdom, Gina Gylver. Blir det riktig? Gylver. Jeg møtte en gang en islending som oppdro meg til å ha en litt mykere G. Men da skal vi få med dere også for å være med og diskutere litt med de to herrer. Og først, Ann, vi veldig spent. NVE har kommet med en ny rapport I dag, da, som utfyller kunnskapsgrunnlaget. For en timing! Ja, det kanskje ikke helt tilfeldig. Det kan ikke være tilfeldig. Jo, det tilfeldig, fordi vi hadde tenkt å komme med den forrige uke. Ja, men da var det så mange av oss som var opptatt med hans. Så vi beklager at dere fikk litt kort tid på å forberede dere på at vi liksom punkterte hele den debatten. Hvordan unngå kraft? Underskudd. Ja. Og så sier vi bare, det blir ikke. Så beklager det. Men, da det kaffe og te her for den. Vi har da kommet med en analyse I dag der vi har sett på utviklingen I kraftproduksjon og kraftforbruk de kommende 5 årene. Og da ser vi at kraftbalansen blir strammere. Det kjempestor usikkerhet. Mest usikkerhet I forbruksutviklingen. Og det fordi vi har... sett noen år nå, der energieffektivisering har fungert, og det ser ut som det også kommer til å fungere fremover, og det vi glad for, og det mener vi en stor del av årsaken til at vi ikke ser det store kraftunderskuddet som det har vært snakk om de neste 5 år. Ja. La oss bare, et kraftunderskudd. Ja, hva det? Det ikke sant? De leide strides da. Det som vil skje, jo at vi må importere mer kraft enn vi eksporterer. Hvis vi havner I en situasjon der vi produserer mindre kraft enn det vi har bruk for å bruke. Kan det sies enklere enn det, Asgeir? Nei, jeg tror det en god måte å si det på, men så må jeg ta med seg at en vil jo egentlig aldri gå direkte I underskudd I et velfungerende energisystem, for det som vil skje, det jo at priserne går opp I de områdene som har litt for lite kraft. Og det jo den måten det kommer til å bli regulert på hvis vi får en ubalanse I Norge også, at vi vil oppleve å få høyere priser. Og det sto vel mellom linjene også, eller kanskje direkte I Kjetil Lund sitt intervju rundt det her. Men det jo egentlig det motsatte av det vi ønsker når vi snakker om å få en bedre kraftbalanse eller unngå et underskudd. Vi kan skjule et underskudd med høyere pris, men det vi I realiteten ønsker oss, det jo at vi skal bygge fornybar kraft som gir norsk industri konkurransedyktige priser I fremtiden, og som gir norske konsumenter priser som vi vant til å ha, heller enn europeiske priser. Ja. Og det har med klimatiske forhold å gjøre at vi bruker mer strøm enn mange av våre sydlige naboer gjør. Så derfor går det an å bli forvirret. Men det NVE nå da, kaller en svak kraftbalanse, I stedet for vi styrer mot underskudd. Det betyr at man ser at det ikke så stor avstand som man gjorde forrige gang man analyserte dette. En av grunnene til det, som sjefen din peker på, jo at nordmenn har blitt flinkere til å dusje kortere når det dyr strøm. Og en del andre sånne. Vi justerer forbruket. Men det ikke like lett hvis du skal drive industri, Gina Gylver. Og dere har tatt initiativ til et sånn 10 bud for grønn industriutvikling I Norge. Og hvor dere sier vi trenger et krafttak. Sikkert ikke tilfeldig valgt det ordet da. Men det ikke like lett å justere forbruket. Når du bygger ut og skal drive for eksempel en batterifabrikk. Da. Hvordan skal dette gå ihop? Det har en regning for naturen også. Absolutt. Godt spørsmål. Det var noe et spørsmål vi stilte oss I et veldig spennende prosjekt som vi hadde der vi reiste rundt til ulike klubber, til industri, fagforbund, var rundt og
hørte liksom mer om deres side syn på saken grønn omstillingen og så om det var mulig å finne noe felles grunn I en ellers veldig polarisert og vanskelig debatt og det viste at det var lettere enn vi trodde. Noe av det som kjempeviktig fremover alltid når vi skal bygge liksom grønn industri og fase ut oljenæringen, det jo og hvordan vi prioriterer. Vi trenger tilgang på ingeniører og fagarbeidere, vi trenger tilgang på investeringer, på areal og ikke minst på kraft. Og veldig, veldig mye av dette finnes jo I oljenæringen. Vi vil jo ikke bygge ned hele landet for å få tilgang på ny kraft, for å få I gang den grønne industrien, og da må vi jo bruke det vi allerede har. Og en av de lovnadene vi fikk så mange ganger og stadig får, det jo at den grønne omstillingen og den grønne industrien skal bygges på skuldrene til oljenæringen, og at vi skal ha en sånn ja takk begge deler politikk, hvor det handler om å utvikle og ikke avvikle. Men det har kommet flere rapporter som peker på at det jo ikke en politikk som funker. Fordi det som skjer at oljenæringen, som så ekstremt lønnsom, støvsuger markedet for arbeidskraft, for den kompetansen vi trenger og for kapitalen vi trenger. Og også hvis vi skal elektrifisere plattformene for å kutte utslipp, så beslaglegger det også enorme mengder kraft. Så det vi mener jo at vi må styre disse investeringene, få fagarbeiderne, få på en måte alt fokus over på de grønne næringene, da må vi begynne å fase ned oljeindustrien. Det betyr ikke skru av kranen over natta, men det betyr at vi trenger faktisk politisk styring som peker med hele armen, som tør å si hvor vi skal, og at det ikke å fortsette å ha liksom vage ord om å utvikle og ikke avvikle. Vi må gå tilbake til NVE. Forrige gang dere ga ut en kraftmarkedanalyse, så snakket dere om elektrifisering av sokkelen, at det kunne være cirka 7 terawattimer I et normalår så har Norge en kraftproduksjon på 156 terawattimer, så har vi litt sånn størrelsen på det. Og så snakker vi om da, når vi snakker om kraftunderskudd, men det har ikke vi. De 7 terawattimene har ikke vi, for de må vi bruke på noe annet hvis det skal bli batterifabrikker og litt sånn her. Og så blir det enda mer komplisert, for at det 5 zoner, og så må det være I rett kø, I rett zone og litt sånne ting. Hva situasjonen nå? Hvor mange står I kø? Hvor dårlig tid har vi egentlig med å henge etter med energiproduksjonen vår? Nei, men altså, det jo to køer vi snakker om her. For det den køen som har med nettilgang å gjøre. Og der har vi vel en økning, nå husker jeg ikke tallene I hodet, men vi har produsert omtrent 100 vedtak før sommeren I år, og så har vi en tilgang på... Det kommer flere enn det inn I den samme perioden, så den øker, men øker ikke så mye som den kunne gjort hvis ikke vi hadde fått da mer midler til å få folk inn I NVE til å håndtere disse søknadene. Og så det køen for kraftproduksjon. Og den nett, det jo både, både forbruk og petroleums... og selve nettledningene og kraftproduksjon. Og så vi den som bare for kraftproduksjon. Og den ganske kort. For vi har ikke så mange søknader om ny kraftproduksjon hos NVE. Mange av de som ligger der på bord, I våre bunker, de gamle og kommer aldri til å bli behandlet. Før, altså vindkraftsaker som kom inn før. Ja, vi lærte jo litt om dette med lokal forankring der for noen år siden I NVE. Så noe av det rett og slett, det kommer ikke til å komme. Og så har vi ganske få søknader både på vannkraft og vindkraft, og så det en veldig stor økning på solkraft. Ja. Og de behandler vi så fort vi får de unna. De komplekse. Mange av de, altså, all kraftproduksjon, alt nett, også alt forbruk, har konsekvenser. Det har konsekvenser for økonomi, det har konsekvenser for naturinngrep, det så vi her I sted, og det veier vi opp. Du nevnte at det var vanskelige avveininger. Det enig. Det vanskelige avveininger, og vi står I det hver dag, og derfor tar det også litt tid. Men hvis vi da, hvis dette køa for alt forbruket som skal øke, hvor høy køa for produksjon? Den liksom der. Den der. Nett der, ja. Så, men svakere kraftbalanse, det det vi går for å kalle det. Det noen regioner som mer utsatt? Det vanskelig å etablere ny industri I enkelte regioner I Norge? Kan vi si det sånn at vi har ikke gjort en nøyvurdering av utspillet til regjeringen forrige uke? Om
Nord-Norge. Så jeg tror ikke jeg skal uttale meg før vi har sett nøye på det. Fordi, Asgeir Thomas-Gahr, en av de tingene som vi nødt til å tenke litt over jo energiproduksjonen må jo nesten ligge I forkant for at du skal kunne etablere ny virksomhet som kraftkrevende og skape arbeidsplasser og sånne ting. Og det virker på meg som at vi har visst om at dette en situasjon som kommer veldig lenge, men så har vi ikke agert ut fra den informasjonen. Hvorfor har ikke vi fått til det? Jeg tror det går litt inn på måten hele systemet sydd sammen på med tanke på at vi har veldig ambisjoner for 2030, 2040, 2050, ofte lagt på politisk nivå, ofte på nasjonalt nivå, og som peker på hva vi skal oppnå. Så mangler et ledd inn I lokaldemokratiet og inn I lokalsamfunnet om hvordan skal vi faktisk lykkes med å gjøre det her lokalt, på en måte som passer med det nasjonale bildet som politikerne nasjonalt har tegnet. Så I rapporten som vi har gitt ut, så det jo et eksempel der vi sier at vi burde hatt en Parisavtale for Norge, der vi har nasjonale strategier som legger føringer for hva vi skal oppnå på nasjonalt nivå, og der de lokale demokratier kan vurdere hva de kan bidra med I den prosessen. Og vi tror at et sånt type tilnærming, der en får tettere koblinger mellom det nasjonale politiske nivået og ambisjonene der, og de handlingene som faktisk skal gjennomføres lokalt, helt nødvendig. Bare en liten viktig ting der. Det har sjelden blitt bygd så mye ny kraft på kort tid som det ble på slutten av forrige ti år. Så vi må ikke glemme det at det har blitt bygd enorme mengder ny kraft, både småkraft, vannkraft og vindkraft I Norge. Det for ganske kort tid siden. Det må vi ha med oss, at det går litt sånn I... Ja, og det 25 år siden vi måtte importere kullkraft fordi vi hadde det som vi ikke lenger kaller et kraftunderskudd. Vi hadde svak kraftbalanse, kan man kalle det, på slutten av 90-tallet. Og da fikk du en helt annen energimiks her. Hvordan skal vi få samlet beina og gjort noe med dette, Nils Røkke? Du jobber jo med miljøene som utgjør disse ni forskningssentrene. Hva sier næringslivet dere møter der? Hva sier forskerne? Det virker jo som at vi på en måte kjenner til veldig mye av teknologiene som mulig å sette I drift. Ja. Og så trenger vi liksom et eller annet som katalyserer en utvikling. Ja, men vi ikke ferdige forskere, for å si det sånn, på de her problemstillingene. Det veldig komplekse problemstillingene, som ble sagt også her. Jeg tenker at politikerne, det veldig komplekse problemstillingene, politikerne må ta stilling til det her dag til dag, om hva man skal legge som føringer for utviklingen I Norge. Og da tenker jeg at man må se på hvilke strenger kan man spille på, og at kanskje ikke alt elektrifisering, og hvilke andre muligheter har vi. Jeg nevnte jo blant annet hydrogen og det med energieffektivisering og måtte, bruk mindre også. Og så tror jeg at jeg synes det ganske forstemmende å se at ungdommen har mistet litt troa på det her med klima, for at de ser at det lite som skjer på bakken. Så det var referert her om at unge har ikke liksom sånn første bekymring lenger, fordi at man ser at man blir sånn maktesløs. Og da tenker jeg at det kjempeviktig at man faktisk kommer I gang med ting, at man gjør, at man innfører det her, og at befolkningen måtte gir det mandatet til politikerne at man kan ta sånne valg da. For de valgene her er ikke alltid så enkelt. Gitta? Ja, kan jeg bare kommentere på. Og den undersøkelsen har jo blitt diskutert mye I media også, og så det godt at det kom for en perspektiv om hvorfor man mister troa, at det liksom ikke, dette her handler ikke om ungdommer som ikke synes det så viktig med klima lenger, men det handler om en hel generasjon som har fått bevist igjen og igjen at det ikke nytter å engasjere seg, at politikerne ikke tar dette på alvor, at man kommer til å sitte igjen med denne oppvasken uansett. Det handler også om at vi ikke har politikere som klarer å formidle en kriseforståelse, sånn som man gjorde under pandemien, hvor det liksom alle mann på dekk, og det en dugnad, og det en krise, og det handler om liv eller død. Og så dette liksom bare noe som fisler ut I sanda, og som alltid havner bakerst I køen, fordi det et eller annet annet som viktigere, og som haster enda mer. Så det sykt, sykt. Vi skal straks gi ordet over til politikerne, men før det så fikk dere jo en liten sånn, det har en grønn side også, altså. Det dere som bare så en røde nå. Dette en rett og slett muligheten til å stemme ja eller nei. Tror dere, kjære panel,
at vi har kraftbalanse I 2030. Du ikke har noe som heter svak kraftbalanse eller underskudd, alt ettersom. Hvilket fag du tilhører? Ja eller nei? Men til hvilken pris? Ok, teknologen sier nei, økonomen sier ja, men han sier til hvilken pris? Optimisme blant både embedsverk og naturbevegelsen. Bra, da tar vi med oss det som stemningsmåling inn I politikerpanelet vårt. Tusen takk til Asgeir Thomasgaard, Nils Røkke, Ann Østenby. Og Gina Gylver. Og så kan politikerne bare innfinne seg, og så skal vi presentere dere etter hvert. Eller, la oss snu bordene så dere ser hvor dere skal stå. Skal vi se. Dette ga vel et tydeligere sang. Gjenbruk ikke vakkert? Og da skal vi ha med oss Robin Hansson, og så har vi med oss Marianne Sivertsen Næss, og så har vi med oss Kristoffer Hermansen, Håvard Clemens, Lisbeth Rånes Hansen, Terje Halleland og Sveinung Rotevatn. Var det noen som ikke ble presentert nå? Edvard Kunsendorf, selvfølgelig. Trønderen får jo vente til slutten. Det jo finalen. Og så vil dere kanskje, hvis dere har lest programmet nøye, se at Marit Arnstad og Senterpartiet ikke det skjedde noe I deres bookingsystem. Det som trist med det jo at Marit Arnstad var jo olje- og energiminister på slutten av 90-tallet, og kunne ha fortalt oss hva vi kunne ha lært av det. Men sånn ble det da ikke. Ok, litt av en uke som opptak til Arendalsuka da, skal vi begynne øverst. Og da snakket vi bare om taburetta, Marianne, men at du har... for fartstid som ordfører I Hammerfest. Og du leder for energi- og miljøkomiteen på Stortinget nå. Det en spagat som litt sånn ubekvem? Hva tenker du om siste ukes nyheter? Jeg synes det går helt fint. Ja. Det siste som har skjedd regner med du sikter til Melkøya og beslutningen om å elektrifisere. Det jo et arbeid som har pågått gjennom veldig mange år, og når du drar inn min lokalpolitiske tilhørighet eller fortid, så kan jeg jo si at det jo et prosjekt jeg har fulgt tett med årlige og flere ganger I året statusmøter på hvordan man planlegger Snøhvit Future. For det har jo vært diskutert både delelektrifisering, helelektrifisering, CCS, så det jo ikke noe man har begynt med nå nylig. Og også det med linjeutbygging, den ble jo da meldt inn allerede I 2007, den linja som skulle gå fra Skaidi til Hammerfest, egentlig helt fra Balsfjord til Hammerfest, ble jo påbegynt I 2007 med begrunnelse av at man skulle sørge for nok krafttilgang til fremtidig elektrifisering I Barentshavet. Mm. Men også det som var tog 2 av Melkøya, som også lå I planer på det tidspunktet. Men da, sant, for du har fulgt det lenge, og synes på en måte fornuften trumfe. Det virker som til slutt da. Hvorfor det så mye splittelse rundt hvilken løsning man velger? Fordi at det finnes ingen enkle løsninger. Nei. Det kjempevanskelig den energiomstillingen vi skal inn I nå. Og det å skal elektrifisere, det jo klart folk blir bekymret, og I hvert fall sånn den presentert også, og jeg tror mange helt reelt redde for at med den energisituasjonen som nå, med kraftunderskudd eller svak kraftbalanse, I alle fall betyr høye strømregninger, og at det folk som betaler regninger. Og det jo derfor når man kom med den beslutningen, og man behandler søknaden fra Equinor, så har man lagt en pakke på bordet, nettopp for å sørge for at det ikke folk som får høye strømregninger, eller må ta kostnaden. Mm. Og samme det med å prioritere nord, men særlig Finnmark, når det gjelder nettutbygging, og da energimyndighetene sine ressurser. Og jeg har lyst til å si også til det grunn til at man blant annet til spørsmål om hvorvidt det verre I nord eller ikke. Men det som I hvert fall en realitet, det jo at eksempelvis linja Lebesby-Varangerbotn som en del av den pakken, har jo ikke vært prioritert fordi at det har ikke handlet om forsyningssikkerhet, har begrunnelsen vært. Men nå det jo en knytning mellom forsvars, sikkerhetspolitikk, energipolitikk og distriktspolitikk. Det jo det regjeringen nå har lagt frem. Og derfor løftes den linjestreken oss opp, for det handler om at man har ikke mulighet til å etablere en ny industri,
eller næringsvirksomhet I Østfinnmark, grensa til Russland. Og da vet vi hva som skjer, det har allerede pågått I mange år. Det stor fraflytning, negativ befolkningsutvikling, og her må det gjøres kraftfulle grep. Og jeg mener at det regjeringen har lagt på bordet nå, med at man legger frem en helhetlig pakke, og ikke bare svare på de behovene for å kutte utslipp, som da Stortinget har pålagt oljenæringen. Det sånn, kjære politikerpanel, at nå jo kunnskapsgrunnlaget... Åja, en applaus. Det alltid lov. Alltid lov. Var det for kunnskapsgrunnlaget, eller var det for... Nei. Nå det sånn at dere har fått en del råd fra fagmiljøene. Vi vil jo selvfølgelig høre hvilken respons det gir. Men det vi også ser jo nettopp den kompleksiteten her, som også de som forsker på dette løfter fram, at... Det finns ju ingen sån lätt tillgänglig fra smörbrödliste menyn beslutningar att ta nu då. Detta kommer att ha en pris som på något sätt man må fördela på bäst möjlig måte regningen får. Och så kommer ett inspel här om att kanske vi har tänkt lite sån top down lite länge om att snu det och se si, vad om vi gör det på andra måten sån som Parisavtalen sa då. Sant? Vi enige med et mål, og så gikk hvert land tilbake, og så sa, ok, men da, vi kan gjøre det her, vi kan få til dette. Og så forpliktet man seg til det, og så baserte man politikken sin på det. Det en god løsning I Norge, at man lar kommunene på en måte få sette ambisjonsnivået? Skal vi starte ute hos Høyre, og så tar vi rett og slett en kort runde? Jo, takk. Nei, altså om det en god løsning eller ikke blir jo litt vanskelig å svare på sånn her og nå, men jeg tror det ganske tydelig at vi trenger en plan. Og sånn sett så jeg jo glad for at vi I regjering la frem nettopp en forpliktende plan som ble stemt ned. Det jeg for så vidt ikke like glad for. Men samtidig så jo dette med lokal forankring veldig viktig. Vi har jo sett kommuner I Norge som sier ja til å bygge ut vindmøller, og vi har sett kommuner I Norge som sier nei til å bygge ut vindmøller. Og de står jo selvfølgelig I sin fulle rett til å velge enten det ene eller det andre. Samtidig så tror jeg at vi som politikere, og spesielt de I dette panelet som sitter på Stortinget, har et særskilt ansvar ovenfor kommunen om å gi de verktøyene de egentlig trenger for å realisere nettopp det potensialet som ligger ute I kommunene. Og nå jo ikke jeg så heldig at jeg sitter på Stortinget selv, men jeg har jo gode kollegaer som sitter der, og de har gjort et ganske godt arbeid nå nylig, synes I hvert fall jeg, med å lage nettopp en klimameny som lister opp, så jo det en smørbrødliste som du kanskje ikke var så for, men som lister nettopp opp en smørbrødliste over tiltak kommunene faktisk kan iverksette, og som vi I Høyre mener gode tiltak. Det 100 punkter, litt mer enn 100 punkter faktisk totalt, som tar for seg både lokal og nasjonalpolitikk, som med på å gi kommunene hvertfall den verktøykassa de trenger for å løse problemstillingen. Vær så god, FRP. Ja, nei, jeg enig med min kollega her at jeg tror vi nødt til å spille på lag med kommunene, skal vi klare å få dette til, men å gi kommunene et ansvar for oss å få gjennomført den nødvendige kuttene, det tror jeg ikke blir mulig. Og jeg tror at vi I en situasjon nå, helt uavhengig av en vi kaller det kraftunderskudd eller kraftbalanse, så vi nødt til å ha tak I mer kraft. Vi nødt til å skal vi klare å skape verdier og utnytte den tid vi I nå, så trenger vi mer kraft. Skal vi holde priserne på et nivå som vi ønsker, så trenger vi mer kraft. Og skal vi nå klimamålene våre, så trenger vi mer kraft. Sånn at vi må se dette I en helhet for å få det til. Miljødirektoratet var ute og sa at vi trenger 34 TWh, for å gjennomføre målsetningen I 2030 på klima. Og da kommer vi ikke vekk ifra at det kraft som må være den viktigste ingrediensen for oss å klare å få dette til. Så at vi gjør det, den kraftproduksjonen den skal skje I kommunene, som nødt til å gjøre og gi virkemidler og incitament for kommunene, sånn at de blir med og klarer å skape den nye kraften. Venstre. Ja, til spørsmålet så prøvde jo sånn nedre fra opp tilnærming til kommunesammenslåing. Det gikk vel sånn medium passelig, tror jeg. Jeg tror ikke det en veldig mye bedre idé å gjøre det med hvor mange terawattimer en skal bygge ut og si nå ser vi hvor masse dere har lyst til å bidra med. Rett og slett bare for jeg tror det blir litt abstrakt, og fordi kraftsituasjonen såpass ulike deler av landet, og forholdet ligger ulikt 30 ulike deler av landet, enten det for vindkraft, eller vannkraft, eller solkraft.
Så jeg tror nok ikke det noen vei utenom at her må energiselskaper se på sine muligheter. Hvor det mulig å bygge ut? Hvor det lønnsomt? Hvor har vi trua? Og så må lokaldemokrati involveres tungt. Og det var jo en av endringene som vi gjorde i vindkraftsystemet. Når vi jo så at det virker veldig bra, og egentlig litt for bra, i den betydningen at det ble voldsomt mange prosjekt som endret voldsomt karakter underveis, der folk følte at de falt av. Og da gjorde en justering i det. Så det at en lokal forankring helt avgjørende, tror jeg, for at ikke alt skal bare ende opp i demonstrasjonstoring. Men jeg tror jo likevel at det viktigste for at noen skal ville bygge ut kraft, at det lønnsomt. Det var lønnsomt for kommunene, og det må være lønnsomt for selskaper. Og det jo ikke så veldig rart at vi nå ikke akkurat har en kø av nye prosjekt stående, når ingen som vil bygge vindkraft, for eksempel, aner hva skatten på vindkraft skal være fremover. Ikke sant? Regjeringen har sagt at når vi skal ha grunnrenteskatt på vindkraft, hvor høy skal den være, hvordan skal den være utformet? Nei, det skulle jeg komme tilbake til i løpet av året, så det utsatt det. Og nå vet ingen. Så det jo ikke noe sånn rocket science, egentlig. Det er at man får et sigbare rammevilkår, økonomisk, skattemessig, involvere lokalt, og så må vi bygge ut den energien vi trenger for å nå klimamålene våre. Det målet. Edvard Kunstendorf, som trondhjemmer, så kan du vel alt om hva som foregår både i Fosen og på Frøya. Jo, det sant. Jeg har jo fått med litt i hvert fall. Da. Men, jo, men jeg tenker på, når du snakker om lokal forankring, da, så Norges yngste ordfører, han KrF-ordfører i Sokndal kommune, da, ikke Sogndal, men Sokndal i Rogaland. Og i den kommunen, det en av de få kommunene som faktisk har vindkraftutbygging nå i pipeline. Og det har de fått det med et stort flertall i kommunestyret, men da ikke på grunn av at vi har hatt sterkt nok lovverk som har beskyttet dem, men de har klart å få til en egen vetoavtale med utbygger, som har gjort at når de har sagt ja til områdeplan, så får de også se konsekvensutredningen, og se den, og kan fortsatt trekke seg. Og det helt avhengig av at man får med kommunen til å kunne si ja til sånne ting. Et annet eksempel da, som jeg synes spennende, det jo kanskje ikke så mange som skulle tro det da, men KrF har jo plutselig blitt et kjernekraftparti, og går jo langt fram der. Men de som ivrer mest for kjernekraft, det ikke de nasjonale politikerne. Vi ser det at kommunestyret rundt om, for eksempel i Narvik og i Vardø, der har de allerede satt av områder som klar for kjernekraft. Så kanskje noen ganger så det som Svenning sier at vi må ha nasjonale synspunkt, men ofte så ser vi også at lokale politikere som kreative og som går foran, og det må vi også heie fram da. Vi skal over til, det blir det Sørland vel? Ja, punkt 1, det må jo være at det naturens tur nå, og at ikke vi bare må snakke om klimaavtaler lenger, men også naturavtalen, og at vi må se de tingene i sammenheng. Og da det viktigere enn noen gang å ha en plan for hva vi skal gjøre, så jeg synes det veldig bra at flere her snakker om mer plan. Jeg håper å havne på fylkesting etter valget for Rødt, og per i dag så jobber jeg med planlegging i den samme fylkeskommunen. Og Rødt har jo alltid vært opptatt av grønn omstilling og det å få en virkelig grønn energi, industri. Men når initiativet for Morrow kom her på Sørlandet, så ble det jo satt i gang en konkurranse der det var om å gjøre å kaste seg lengst frem i køen og få fram arealene og kraften sånn om hverandre. Og når regjeringens kraftplan, eller strategien for grønn industrisatsing kom i fjor vår, så sa fylkesordføreren vår, ikke noe knussel, vi tek dem alle 7 her på Sørlandet. Og det kan jo, altså det jo ikke noe rart, altså det klart hvis vi skal tenke sånn, så styrer vi mot kraftunderskudd. Men det var veldig fint å få den rapporten fra NVE til morgenen i dag, for den var jo ikke så langt fra den kraftplanen som Rødt lanserte for akkurat en uke siden. Vi trengte ikke å ta hele ansvaret for hans, så vi fikk tid til å legge fram kraftplanen vår. Og 23 terawattimer som NVE foreslår at vi, eller sånn tenker at vi må kunne skaffe, det må vi kanskje klare på natur- og klimavennlige måter hvis vi... Vi kan jo... Ordet bergvarme har jo ikke vært nevnt her, for eksempel. Det er jo en veldig bra ting. Kortreist energi. Ideen, konkurransen fortsetter hos Miljøpartiet De Grønne.
Ja, jeg skal prøve å gjøre med konkurransen. Først så skal jeg bare komme noen få kommentarer fra oss. Det første som vi vil fra MDGs si at vi sier nei til elektrifisering av Melkøya. Vi ser ikke på det som fornuftig fra landsdelen. Så nei fra selv. Jeg nordlending. Og så vil jeg ta opp det. Når det kommer til kraftutbygging, så ja, det viktig, veldig, veldig viktig med lokalt samarbeid. Men vi på statlig hold nødt til å komme reguleringene som sier at de får ikke lov til å bygge ned naturen. Vi må legge til rette for at du kan bygge kraft i områder vi allerede har vært og bygd industri, eller har industri i dag. Mindre kraftanlegg, solceller på alle tak. Slike ting det vi skal hente inn kraftunderskuddet på. Eller ja, vi var ikke helt enige om hvilken ord vi skal bruke, men jeg forholder meg til det ordet. Og en annen ting som vi også legger veldig hardt opp på, at det ikke bare en teknologi, det ikke to. Det mange ulike teknologier som skal brukes for å løse denne krisen. Og det ikke bare energikrisen vi skal ha i høve samtidig. Vi skal ha klimakrisen, vi skal ha naturkrisen i hodet samtidig. Ja, et hjertesok. Og videre til Arbeiderpartiet. Yes. Nei, jeg helt overbevist om at kommunene har en nøkkelrolle. Vi fikk jo demonstrert og erfart ganske tydelig hvordan det kan gå når at kommunene følte at man ikke hadde noe man skulle si, og det var når man rullet ut en plan for vind på land. Og det førte jo egentlig til den største motstandsbevegelsen nesten i nyere tid altså, i Norge, for det ser vi jo dessverre følgene av i dag. Det veldig vanskelig nå og i mange steder å få til vind på land. Så det at kommunene nå får mulighet gjennom plan- og bygningsloven og der ha mer makt på hvor skal man ha, vil man ha, og hvor skal man legge til rette for vind på land, tror jeg har stor betydning. Også fordi at kommunene kan sitt areal best. De vet hvor folk ferdes, hvor det mest aktivitet, hvor det eventuelt reindrift, så man har da god dialog med reindriftsnæringen som en forutsetning. Så det tror jeg helt avgjørende. Så der tror jeg også at den nye samfunnskontrakten egentlig for vind på land som realisert nå. Både gjennom at man har fått inn som en del av plan- og bygningsloven, og at kommunene også får mye mer inntekter fra den tilretteleggingen. Så tror jeg også at når man kunne sett på hvordan fylkeskommunen kan bidra, ikke for å styre kommunene, men å koordinere kanskje mer av det arealarbeidet. Fordi at det som det er sagt her, at det ulike forutsetninger i ulike kommuner. Det ikke alle kommuner som har areal. Kanskje mye vern. Kanskje det andre aktiviteter som har beslaglagt mye areal, eller at man skal verne naturen av andre hensyn. Så det å se på hvordan man kan innenfor regioner få til mer kraftproduksjon, og at kommunene har en hand på rattet, tror jeg er helt avgjørende. Men så hører vi også nå ettersom man har snudd, for når denne planen til NVE kom, så følte jo kommunene, eksempelvis jeg som var varoverfører i Hammerfest, at hele Hammerfest kommune var nærmest teppebelagt med vindmøller. Sånn kunne det fremstå å få. Folk fikk inntrykk av det da. Og så hadde vi ingenting vi skulle ha sagt. Vi kunne ikke si nei engang. Nå når kommunene har fått den makten da, så hører jeg også fra mange ordførere og lokalpolitikere at dere kan ikke gi alt ansvaret til oss. Dere må bare pådytte oss at vi skal bygge ut mer kraft. Så det vanskelig terreng å manøvrere i nå og få til en oppslutning, folkelig oppslutning rundt det kraftbehovet som og hvordan vi skal løse den omstillingen fra fossil til fornybart. Vi holder oss på Sørlandet vel? Det gjør vi, Kristiansand. I 2019 så vedtok bystyret Kristiansand å redusere klimagassutslippene med 80%. Og så var det noen av oss som fikk det på fanget og fikk ansvar for å lage klimabudsjett. Og så vi, når vi gikk gjennom sektor for sektor, at oi, her har vi ikke alle verktøyene vi trenger. Her må staten på banen. Men det finnes noen sektorer, for eksempel de kommunene som har avfallsforbrenningsanlegg. Vi har kontroll over arealdisponeringer i kommunen. Og derfor har vi i SV i hvert fall vært tydelige på, vi styrket jo klimaet med 300 millioner i fjor. Som var øremerket til CCS, og det jeg snakket med Lars Haltbrekken før jeg kom hit, det kommer også 50 millioner til, som skal gå til konseptstudier, ikke bare mulighetsstudier, som formålsparagrafen setter en begrensning for i dag. Men for å snakke om energien, så har vi både på Stortinget fremme og i arbeidsprogrammet vårt, programfestet den henstillingen som kom fra SINTEF og NTNU, at vi trenger en nasjonal plan. Og den nasjonale planen bør ha en energikonfigurasjon som bidrar til minst mulig nedbygging av natur, som vi her har fått også fra de andre partiene. Da synes jeg som teknolog også veldig interessert i små modulære kjernekraftverk, synes vi skal kikke på dem. Vi må skille mellom hva som teknisk gjennomførbart på kort sikt, altså 25-27, og hva vi skal gjøre på lang sikt. Så og hvis vi skal overlate alt til lønnsomhet, så kan jeg jo bare meddele at under halvparten av alle energiøkonomiske enøktiltak kan gjøres til en pris hvis man legger til grunn sånn der
LOCE-beregninger til 1 krone per kilowattime. Men betyr det da at vi bare skal satse på vindkraft til 30 øre per kilowattime, eller bør vi gjøre begge deler? Så det å bare se seg blind på lønnsomhetsaspekt knyttet til utbygging av kraft og energisparing, det tror jeg ikke en klok idé. Lønnsomt i hvilket regnskap er det vel noen som vil stille spørsmål om? Vi skal videre i programmet, og dere kan jo se det for dere da. Her sitter dere på, i strandstolen deres, kanskje med et forfriskende brygg i hånda, nyter solnedgangen, og så hører du suset av noe i det fjerne. Det er det som blir hverdagen til innbyggerne i ordføreren vi du skal høre fra sin kommune, nemlig Utsira kommune, Marte Eide Klovning. Vi må høre hvordan går det der blant dem som skal være hele Norges pilot. Hei, jeg heter Marte Eide Klovning. Hei, jeg heter Marte Eide Klovning, og jeg ordfører på Utsira. Utsira landets minste kommune i innbyggertall. Vi landets nest minste i fastlandsareal, men det mange ikke vet at vi en av Norges største havkommuner. Nå blir vi vertskap for Norges største fornybarsatsing, Utsira Nord. Vi har gitt fra oss 62% av havarealet vårt, uten å bli spurt, fordi det ligger oppe i grunnlinja. Og selv om 52% av Utsira Nordfeltet ligger i vår kommune, så vi ikke garantert kompensasjon eller positive lokale ringvirkninger. Ingen vet hvordan utbyggingen vil påvirke innbyggerne våre, vårt spesielle og kjente fugleliv, turismen eller fiskeriene. Lenge så ble vi møtt med at Utsira Nord, det var noe som ikke angikk oss, at vi ville ikke bli berørt av det. Både fra nasjonale myndigheter og fra konsortiene. Så vi har jobbet hardt og lenge for å bli sett og lyttet til. Nå heldigvis tonen en annen, men vi lurer fremdeles på hvordan Utsira Nord skal komme Utsira-samfunnet til gode. Sirabuen har engasjert seg positivt i Utsira Nord-satsingen, og til nå så har få av våre innbyggere protestert på utbyggingen. Men vil den positive holdningen og optimisten holde seg, dersom det viser seg at vi offrer solnedgangen vår for ingenting? Vi forventer positive lokale ringvirkninger og har spilt inn til både regjeringen og konsortiene at vi ønsker oss trafostasjon her, som sikrer oss beredskap i forhold til strømnettet, varige inntekter og lokale arbeidsplasser. Hurdalsplattformen sier at denne regjeringen skal sikre lokalsamfunn innflytelse over egne naturressurser som stilles til rådighet for verdiskaping, og at lokalsamfunn og fellesskapet får en rettferdig del av verdiene som skapes. Det jeg lurer på hvordan dere har tenkt å løse dette med tanke på situasjonen for Utsira kommune og Utsira Nord. Enn bare Utsira, men dette utfordringen. Dere hører hvordan det oppleves, og det jo litt slående å høre at den største havvindkommunen sier vi sitter med ingenting. Ikke engang god samvittighet for å bidra til dugnaden. Hvem har lyst til å svare? Arbeiderpartiet blir først. Jeg har så stor forståelse for det som blir sagt her, og det en forutsetning, mener jeg, for bruk av naturressurser, at de som legger til rette for det, får noe igjen. Og jeg mener at vi har også gode erfaringer man kan dra lærdom av. Eksempelvis Hammerfest, som jeg kommer fra, så var en fraflytningskommune. Befolkningstallet gikk ned. I 2002, når Stortinget fattet vedtak om utbyggingen av Snøutfeltet, så snudde den utviklingen over natta. Så kom de store utfordringene. Hvordan løser man alt med en boligtomte, industriareal, veier, kulturhus? Altså, at folk skal ha noe å gjøre som skal komme, at det ikke blir et innpendlersamfunn. Og da lyktes man jo gjennom veldig godt politisk håndverk å stille krav når man behandlet PUD-en, altså plan for utvikling og drift, i Stortinget. Så hadde man helt spesifikke krav om hvordan Statoil da, som det heter da, skulle oppfylle sine forpliktelser for at her bygger man samfunn. Man henter ikke bare ressursene og drar. Og det har jo ført til at Hammerfest er en av den eneste kommunen langs kysten i Finnmark som har hatt befolkningsvekst de siste 50 årene. De andre hadde, eller 40 årene, de andre hadde 50% befolkningsnedgang. Man har klart å legge til rette for annen aktivitet, og man har klart å få flere bein å stå på. Fordi at infrastruktur, skoler, barnehage, helsesenter, alt er nå oppgradert av veier og gater og rør og kloak. Som følger både av eiendomsinntekter fra Melkøya,
men også som følge at man stilte krav til status I sin tid, som da blant annet stilte med 5 stillinger inn rett I kommuneadministrasjon, ansatt I kommunen, de betalte for de stillingen, for å drive planarbeid, legge til rette for areal, boligtomte, etc. Så vi har gode eksempler rundt om I landet å lære av, og jeg har også hatt kontakt her med Utsira for å prøve å dele litt av den erfaringen, og at vi også selvfølgelig nasjonalt har et ansvar for å følge opp at det bygger samfunnet. Det derfor vi skal ha glede. Altså, det en del av det å ta ut naturressurser. Rødt hadde lyst til å svare også. Også FRP. Ja, altså, jeg må jo si jeg blir trist av å høre en ordfører som villig til å selge solnedgangen sin bare de blir kompensert for det. For det jo også snakk om fugleliv og liv I hav, og det ikke ordentlig utredet hvordan denne havvinddrømmen vil slå ut for de små kommunene og for naturen. Og nå hører hun jo, altså jeg jo livredd for at det skal bli omkamper overalt nå, at det skal gå rundt meglere og påvirkere I kommunene som skal prøve å presse, og som kjenner Fred Olsen Renewables, eller hvem det nå må være godt, som skal presse rundt forbi. Det har skapt voldsomme nabokrangler og psykiske problemer hos folk allerede der det har skjedd. Og vi må finne andre energikilder enn vindkraft, både til, enten det til land eller til havs. FRP, også SV. Ja, jeg rimelig trygg på at skal vi få til dette, uavhengig om det havvind eller om det vind på land, så vi nødt til å ha kommunene med oss, så skal vi få kommunene med oss, så vi lager insentivordninger for at de ønsker å delta på det. Så hva ordninger og hvor konkret du skal være, det jo blitt sagt at det skal være lokale ringvirkninger allerede nå, sånn at vi skal sikre det, tror jeg vi skal være trygge på, og det må myndighetene stå I bresjen for å sikre at lokale kommuner og berørte får. Men jeg kjenner veldig godt til Utsira og Utsira-samfunnet og det miljøet som nå jobber for å få seg utbygginger på Utsira Nord. Og gjennomgangstonen der jo at utbyggerne ønsker svært gjerne å ha med seg Utsira på denne utbyggingen. Så jeg tror at dette skal gå veldig bra for Utsira sitt vedkommende. Og så tror jeg også at på sikt vi nødt til å og forankre dette på en sånn måte at kommunene vet at det der skal dryppe på deg hvis de skal være med på sånne etableringer. SV, og så skal vi ha Venstre. Har du noe? Der mikrofonen. Ja, I motsetning til både Rødt og FAB så jo vi SV en pådriver for havvind. Og grunnen til det jo at vi trenger mer kraft, og det vil koste noe for alle. Så jeg vil jo heller berømme ordføreren for at de faktisk tar ansvar og går frem som en foregangskommune. Og så det sterkt beklagelig at man ikke har fått en bedre gevinstfordeling her, og man trenger ikke finne opp hjulet på nytt. Vi har et regime fra vannkraften som vi kan copy-paste. Men den andre tingen som jeg synes det har vært lite diskusjon om, en ting jo energiproduksjon med hensyn til forsyningssikkerhet. Den andre tingen jo hva slags industrialiseringspotensial har ulike energiproduksjoner, og det jo derfor havvind så viktig. Det den eneste fornybare energikilden som oljebransjen har sagt seg villig til å gå inn I, og det synes jeg ikke vi skal ta lett på. Vi trenger de med oss, og derfor når de da snuser på havvind, så vi villige til å lytte og legge til rette for det. Venstre. Ja, altså det jo litt sånn ironisk det her at vi snakker om solnedgangen som kan forsvinne, for jeg tror det som gjør havvind så forlokkende for en del som mot vind på land, jo nettopp at du slipper å se det. Men så viser det seg jo at det bor faktisk litt folk på en del av øyene våre langt vest også. Det konkrete prosjektet vet vi egentlig veldig lite om enda, både dimensjonene og plassering og kostnader, så det veldig vanskelig å si noe om nå. Men jeg deler inntrykket til Terje om at på Utsira blir det jobbet veldig godt nå, konstruktivt, med de interessentene som skal delta I denne runden her. Og jeg håper og tror at det også skal dryppe godt på Utsira-samfunnet ved dine utbygginger. Mer generelt så det I hvert fall grunn til å si en ting, og det at havvind fryktelig dyrt, I hvert fall når det flytende. Den store fordelen med det da, jo at dette jo et område, I tillegg til at du ikke ser det for de fleste plasser, jo at her det et område der norsk industri faktisk har en mulighet til å bidra en del. Ikke sant? Altså når det gjelder
det meste av vindkraft på landutbygginger, og gir for seg også bunnfast havvind, så har norsk industri bidratt fint lite, for du har ikke de forutsetningene. Men på flytende havvind så kan vi en god del ting. Særlig som vi har tatt med oss fra olje- og gasseventyret, når det gjelder både subsea og fundament og det ene og det andre. Og her er det mange miljøer nå, langs hele Vestlandskysten og på Sørlandet særlig, som jobber for å posisjonere seg for å kunne bli store globale leverandører, til det en tror kan bli en stor global industri. Så det er jo det mange av oss håper dette faktisk kan bli da. Men det er klart, da må vi være med å ta en kostnad i starten, som er at det vil koste en del penger å bygge ut de første store flytende havvindparkene. Miljøpartiet De Grønne. Ja, jeg skal holde kort til utsida. Vi i MDG vil at inntekter fra energiproduksjonen i kommunen skal tilfalle kommunen, rett og slett. Så med stemme på MDG så skal vi løse den situasjonen, du sier. Endelig ble det litt valgkamp her også. 2030-34 terawattimer ble det nevnt Miljødirektoratet har kommet frem til. Vi kan gjøre det litt mer generelt og si, tror dere vi har nok kraft i 2030 til å gjøre alt det vi ønsker oss å gjøre? Her i Norge av grønn produksjon og det som nå står i kø og venter, så har dere fått sånne. Så vi starter med en ja-nei, og så kan vi få en intens replikkrunde i det vi har 4 minutter igjen av programmet. Har vi det? Har vi nok kraft i 2030? Vil vi ha et underskudd eller svak kraftbalanse, tror du? Men det var noe med premissene her da, sånn hvor mye som skal bygges ut. Ja, det er, du kan legge en sånn, kanskje. Vi har en ja, i hvert fall. Og resten nei. Og da tror jeg vi må starte hos Høyre. Hva forklaringen på at vi ikke har nok kraft? Vi har fått gode råd fra forskningsmiljøene her i dag. Svaret er egentlig ganske enkelt. Det er jo ikke det at vi ikke nødvendigvis har nok, men at vi alltid kan ha mer. Fordi så lenge det er et ubetømmelig potensial for bruk av grønn energi, så har vi heller ikke nok grønn energi. Det er jo nettopp det som legger premissene for at vi skal kunne drive for eksempel næringsutvikling i Norge i fremtiden. Og hvis vi ønsker også satsing i Norge i fremtiden, så kan vi aldri ha nok energi. Det må bare være riktig energi. Men da må du være litt mer konkret, for at akkurat nå er jo en situasjon der det ikke går an å etablere industri i Norge, og der man heller kanskje drar til USA og etablerer produksjonen sin der. Hvordan skal vi snu den utviklingen? Det er jo et ganske mye større spørsmål enn bare hva som skjer her hjemme i Norge, da, gitt at det også henger veldig mye sammen med hvordan EU opererer om dagen. Men jeg tror aller først og aller fremst så må vi snakke litt om to ting her hjemme i Norge. Det er en, hvordan vi legger til rette for mer grønn energiproduksjon, men det er også to, hvordan vi skattlegger de bedriftene som faktisk ønsker å etablere seg. Vi ser jo blant annet batterifabrikker i Nord-Norge nå som heller velger å satse i USA, fordi det ikke lenger lønner seg å satse i Norge. Det er ikke fordi vi ikke kan, men det er fordi det har blitt mindre lønnsomt, og der må vi både satse mer på kraft, men vi må også satse på andre insentiver for å holde industrien her i Norge. SV har en faktaopplysning. Nå jobber jo jeg faktisk i batteriindustrien, så jeg kan jo si noe om det. Det er jo ikke fordi det ikke er lønnsomt, det er fordi at du fikk en sinnssyk Inflation Reduction Act, hvor den amerikanske stat gir deg 30% av investeringskostnaden upfront. Derfor drar Freyr og Co. til USA. Ikke fordi det ikke var lønnsomt her. Ja, altså, årsaken kan en sikkert begynne å krangle om det var for mye subsidier eller for lite. Men jeg tror i alle fall at hvis vi skal nå en målsetning om en økt kraftproduksjon for å blant annet klare klimamålene, så må vi tilrettelegge for mer kraftproduksjon. Og den skatteøkningen som har kommet, et høyprisbidrag som er direkte ødeleggende, der vi ser nå at tosiffra milliardbeløp er blitt holdt igjen, grunnrenteskatt som ikke er avklart rundt vind på land, blir sånn at dette, skal vi få dette til, så må vi ha en viss hastighet. Og den har vi ikke, og med sånne vedtak så vil også den fremdriften være hindret. Men også bare for oss å ta med litt av det som også i rapporten, om å utnytte rett teknologi til rett formål. For det som vi ser er jo at nå står det beste i veien for det gode, med at det er en iver etter å elektrifisere, helt uten oss å se på hva muligheter har vi til å utnytte karbonfangst og lagring. Hvordan kan vi utnytte bruk av biodrivstoff, biogass, hydrogen? Det er mange formål, så vi ser nå at det
en velge elektrisk og gjøre det på en sånn måte at egentlig teknologien går senere. Vi må slippe til andre, KrF. Ja, nei, altså, ikke sant, for 10 år siden så diskuterte vi hva skal vi bruke all kraften vi har på. Jo, det har lenge vært sånn at nettselskapene, de har tilknytningsplikt, så hvis noen kommer og spør, kan vi få kraft, og de har det tilgjengelig, så de nødt til å si ja. Det kan at vi som politikere nødt til å gjøre justeringer der, at det ikke alle prosjekt som skal få kraft da. Og noen vil ha større klimagasskutt, noen vil gi større lokale ringvirkninger, vi snakker om arbeidsplasser og så videre. Og så det jo kroneksempelet som vi jo alle har snakket om den siste uka, jo Melkøya, som jo definitivt en elendig bruk av 4 TVH. Ikke sant? Hadde du brukt CCS der i stedet, så hadde du fått samme kuttene, men beholdt kraften. Så jeg trenger ikke å si det på nytt, men det ikke noe tvil om at vi må prioritere, og da må vi også endre regelverket, så det kan prioriteres både når det gjelder sånne store konsentrasjoner som Melkøya, men også på mindre nivå. Tusen takk. Rådene dere har fått i dag samarbeid lokalt for å bygge ut fornybar kraft i Norge nå. Bruk riktig energibærer til riktig formål. Der hører jeg diskusjonen mest livlig, kanskje. Reverser kutt i forskning på fremtidens energisystemer. Ingen tegner seg til replikk på den. Det betyr at vi har høye forventninger selvfølgelig til neste års statsbudsjett. Vi tom for tid dessverre, så vi må si takk for oss her fra Bærekraftscenen, selv om vi hadde hatt lyst til å være her i hele uke sammen med dere. Det har vært trivelig. Tusen takk.